President, vi mener det er opplagt at pårørende skal få være sammen med sine nærmeste ved livets slutt, uansett smittesituasjon. Det er også presisert i Helsedirektoratets veileder om besøk i helse- og omsorgsinstitusjoner. Helsedirektoratet har ukentlige dialogmøter med statsforvalterne, og statsforvalterne er bedt om å følge opp kommunenes besøksordninger gjennom disse møtene, gjennom veiledning, slik at besøksordningen blir i tråd med anbefalingene som er gitt i nasjonal veileder. Regjeringspartiene sørget i fjor sammen med FRP for at det ble bevilget 400 millioner kroner til sårbare eldre, til aktivitetstiltak og bekjempelse av ensomhet for eldre. I tillegg så kom 75 millioner kroner til frivillige organisasjoner som bidrar til likemannsarbeid, møteplasser og aktiviteter for mennesker som er sosialt isolert som følge av smitteverntiltak. Disse midlene, president, blir videreført i år. Helsedirektoratet er allerede bedt om å oppdatere alle relevante faglige råd til helse- og omsorgstjenesten for å sikre at oppdaterte råd om ivaretagelse av sårbare grupper er kjente og tilgjengelige for tjenestene. Videre er direktoratet bedt om å utarbeide retningslinjer som sikrer forutsigbarhet, tilgang til og individuell planlegging av nødvendige tjenester for hjemmeboende, tjenestemottagere og deres pårørende i de ulike fasene i en nedstengning. Vi mener de forslagene som i dag får flertall i Stortinget er ivaretatt. President, at medisinsk og palliativ behandling av eldre personer med covid-19-smitte må vurderes individuelt og etter behov er selvsagt. Alle pasienter skal vurderes individuelt, uansett hva de feiler. Og sikre at ingen eldre på helseinstitusjoner skal måtte dø alene under pandemien, og at nære pårørende må få anledning til å være der i livets siste sluttfase, er, som jeg tidligere var inne på, president, allerede presisert overfor kommuner og sykehus. For øvrig så vil jeg legge til at det virker veldig detaljert å kreve rapportering til Stortinget i de tilfellene der det motsatte mot formodning skulle skje. Godt smittevern og verdig omsorg er viktig uavhengig av pandemien, men det er mer krevende å få til. Og her gjør helsetjenesten og kommunene en god jobb, og jeg vil gi honnør til alle ansatte i helsetjenesten som står i dette hver dag. Men prinsippene for en god og verdig eldreomsorg er de samme uansett hvilken situasjon vi står i. Nettopp derfor så har vi innført reformen Leve hele livet. Målet er at alle eldre skal få hjelp og støtte til å mestre livet. Leve hele livet handler om de grunnleggende tingene som ofte svikter i tilbudet til eldre. Mat, aktivitet og fellesskap, helsehjelp og sammenheng i tjenestene. Og president, i den situasjonen vi nå befinner oss i, så er dette viktigere enn noen gang.